Telefonspoofing, og hva kan vi gjøre med det? Gå tilbake til Sikkerhetsfestivalen 2019. Denne prestasjonen som jeg holder i dag, hadde jeg egentlig planlagt å holde på festivalen i august i år, men rundt 40 i februar gjorde at det ikke var aktuelt i siste liten. Så dette er jo da egentlig en fortsettelse av det arbeidet som jeg presenterte i 2019, og som sådan da også hobby som jeg har holdt på med i noen år i forkant av 2019 også da. Og jeg skal ta en recap først da, av litt av det som jeg kjørte på i 2019. Våren 2019 så kom Dagens Næringsliv ut med en rekke artikler rundt det som da ble kalt mobilkapring. Vi satte opp den hashtaggen der, så den finner dere på Twitter og i flere ulike kanaler og så videre. Og ordet har da også blitt tatt inn hos regjeringen og Nkom og så videre. Og det de viste da, og som jeg pratet om, det var da at under egentlig paraplyen mobilkapring, så prater jeg da om portering av nummer og SIM-swap-angrep. Mens i dag så skal jeg da gå videre på temaet spoofing, mens tradisjonell svindel skal jeg holde litt utenfor. Med tradisjonell svindel så mener jeg noe så enkelt som for eksempel en ansatt i en telebutikk som da utsteder SIM-kortabonnement til en kompis under navnet Donald Duck i Andeby for eksempel. Så det er elementære ting. Men portering av nummer og SIM-swap, først litt da i 2019. Portering av nummer er da egentlig snakk om å overføre ditt telefonnummer til en annen teleoperatør, hvor jeg da oppretter et abonnement og får ditt nummer overført til et SIM-kort som jeg eier og kan putte i min telefon. Det illustrerte Dagens Næringsliv på en veldig enkel måte. De inngikk avtale med Sofie Elise. Og så hadde de en kvinnelig journalist som da gikk ut på gaten i Oslo, fant noen mobiltelefoni-selgere på gaten, og sa da, hei, jeg har lyst til å flytte abonnementet mitt over til dere. Ja, det kan vi fikse. Har du noe legg? Og denne journalisten, kvinnelig journalisten som da ikke ligner på Sofie Lise i det hele tatt, sa, nei, det har jeg ikke med. Og så sa selgerne, vi trenger legg fra deg for å kunne flytte abonnementet ditt over til oss. Så hadde journalisten i redaksjonen til Dagens Næringsliv printet ut et visittkort på printeren, hvor det stod Sofie Elise. Også da Sofie Elise sitt nummer, det er jo hemmelig, men det hadde de da fått fra Sofie Elise. Og jeg tror det var omtrent det de hadde på visittkortet. Og så sa journalisten, holde dette, og da sa de, ja. Veldig grundig ID-sjekk. Og resultatet av det da, hvis de da ikke hadde avbrutt prosessen da, det ville da vært at innen noen få timer til maksimalt 3 døgn, så ville da Dagens Næringsliv da sitte med et SIM-kort, som da var det nye SIM-kortet til Sofie Elise. Hennes telefon hadde sluttet å fungere, hun kunne ikke ha ringt, hun hadde ikke fått sendt eller mottatt SMS, eller brukt datatrafikk, og de hadde fått da alle telefoner, alle tekstmeldinger, alle passord-reset-koder og så videre, til Sofie Elise inn på sin telefon. Det var jo selvfølgelig ikke Sofie Elise så veldig fornøyd med, og det var også andre som reagerte litt på den muligheten der. SIM-swap-angrep er da igjen litt grann annerledes. Da går jeg inn på en telebutikk og så sier jeg at hei, jeg heter Lars-Erik, og det er noe galt med SIM-kortet mitt. Jeg har knekt eller spilt det ned i toalett eller et eller annet. Jeg har abonnement hos dere, og jeg vil gjerne ha et nytt SIM-kort. Og et nytt SIM-kort koster i utgangspunktet 100 kroner eller sånn sett, tror jeg, hos de operatørene, hvis de ikke har steget litt. En filleting, og hvis jeg da på en måte klarer liksom å overbevise dem om at jeg er Lars-Erik, så får jeg da et nytt SIM-kort, og da blir resten litt sånn som denne porteringen, ved at det nye SIM-kortet blir aktivert, og det gamle blir deaktivert, det som er i telefonen til Lars-Erik, og så er jeg Lars-Erik. Så det er SIM-swap-angrep. Resultatet av mye av dette bråket som jeg stelte i stand, og Dagens Næringsliv da hadde mange saker på som sagt, gjorde da at Nkom gikk ut og sa at de kom med forslag til tiltak for å forhindre mobilkapring. Regjeringen kom også opp med det. Jeg må faktisk være ærlig og si at jeg har sett at dere har gjort oppdateringer i det arbeidet her i fjor, tror jeg, men det er ikke liksom noe som er gått endelig inn i lov.
Men det dreier seg da om at teleoperatørene må bli flinkere på å identifisere deg som person før de lar deg opprette et nytt abonnement eller flytte et abonnement osv. Dette er et angrep som du kan gjøre i to kontekster. Det ene er meg som privatperson mot ditt privatabonnement. Det andre er hvor det er en mulighet, det er da i en bedriftssammenheng. Fordi i dag, hvis dere har abonnement som er eid og betalt av arbeidsgiver, så er det viktig å huske at da er det din arbeidsgiver som eier abonnementet ditt. De kan si opp det abonnementet, og plutselig så har du mistet det telefonnummeret som du har hatt i 30 år. Det kan din arbeidsgiver i prinsippet gjøre. Men litt av det som jeg også sa i 2019, det var jo det at når jeg begynte hos min gamle arbeidsgiver, Nordic Choice Hotels, så opplevde jeg da der at jeg hadde et privat abonnement, og de spurte meg, ja, skal vi flytte abonnementet til oss, og så betaler vi for det? Og jeg sa, ja, fine greier. Ok, gode greier, da bestiller vi det. Så min nye arbeidsgiver hadde bare fått den muntlige aksepten fra meg. De sendte en bestilling på mail til teleoperatøren de brukte, og sa, ta Per sitt private abonnement som han betaler for selv, og flytte over til oss som juridisk eier og betaler. Og leverandøren sa, god greie, vi gjør det. Så da kan jeg, for eksempel med mitt enkeltpersonsforetak, da er mitt spørsmål igjen, kan jeg ringe inn og si at, ja, Adnir i Equinor, han skal begynne å jobbe hos meg som konsulent, så bare flytte abonnementet over til meg, takk. Hadde det vært så enkelt, og bestillingen sendes på mail, det er litt skremmende. Så poenget her er jo da igjen i forbindelse med flytting og opprettelse av abonnementet, at man skal ha ID på en person, og eventuelt også en fullmakt i en sånn bedriftssammenheng da, når du driver på å flytte abonnement, opprette abonnement og eventuelt avslutte de. Her er det jo veldig, veldig hyggelig å kunne si at Telia, som jeg sjekket senest i går kveld, og Telenor, de bruker nå BankID når du skal opprette en nytt abonnement. Da bruker de BankID for å verifisere at du er du. Det var dagens lille reklame. Men en positiv utvikling, det hadde de ikke på plass i 2019. Så er det sånn da også, etter alt dette styret i 2019 da, at flere ulike aktører har da skrevet om mobilkapring. Hva er det, hva kan du gjøre med det, og så videre. Telenor har en sak. Jeg ble litt fascinert hvis jeg så det i går. Jeg så videoen flere ganger for å være helt sikker. Men der sier da Telenor at du må aldri gi fra deg sensitive opplysninger på telefon. Og så blir det eksemplifisert som for eksempel adresse eller kontoopplysninger til deg selv og så videre. Og det er sånn, ja, men mamma skal overføre arv til meg, skal ikke jeg ta sjansen på å opplyse mine bankkontodetaljer på telefon og så videre. Så jeg tror Telenor kunne ha gjort en bitteliten jobb med den videoen deres. Det virker som den er lagt av markedsavdelingen, ikke de som kan tema, for å være helt ærlig. Frende Forsikring har også skrevet om mobilkapring og litt om hvordan du kan unngå det. Jeg er veldig happy, glad for å se at også forsikringsselskap har sett på dette, fordi igjen poenget er jo at hvis noen kan overta mobilabonnementet ditt, så er det faktisk ganske ekstremt hvor mye gærent skurkene kan gjøre med deg. Det er ikke bare snakk om å ringe og sende meldinger i ditt navn. Du kan gjøre for eksempel passord reset på de aller fleste tjenester ute på nett, og få koder tilsendt på SMS, og dermed få avgang på andre folks bilder, videoer og så videre. Etter festivalen i august 2019 så gjorde jeg også en liten ting på mobilsvarkapring. Det var den andre hashtaggen som vi opprettet. Og det er i prinsippet spoofing. Det gikk da på å få avgang på mobilsvaren til folk hos ulike teleoperatører. Det er en sak som egentlig går helt tilbake til 7. august 2006, hvor nettavisene av alle, de skrev da om at Paris Hilton og Lindsay Lohan, de hadde blitt uvenner og hadde drevet på å hacke hverandre. Og blant annet i denne saken her hos Nettavisen og hos andre riksdekkende aviser i Norge, så ble det lagt ut mer eller mindre en oppskrift, inkludert hvilken tjeneste du skulle bruke og hvordan du gjorde det, for å få avgang på andre folks mobilsvar. Og jeg poengterer igjen, i 2006.
Og det er jo selvfølgelig, jeg er ikke interessert i kjendisnyheter til vanlig, men når da Paris Hilton skal hacke en venninne, så blir jeg veldig interessert hvordan de gjorde det. Og det var ikke verre enn at hun brukte da tjenesten som heter spoofcard.com. De er jo fullt ut oppegående og fungerer også i dag, men ikke nødvendigvis mot Norge. Fordi de norske teleoperatørene har da, etter at jeg kontakter dem, så har de sørget for at bruken av spoofcard ikke fungerer mot norske abonnenter. I hvert fall ikke så langt jeg vet å ha testet. Jeg kikket inn i kameraet til digi.no, så sa at det er skremmende at jeg klarer å bryte meg inn i Telenor-kunders talepostkasse. Resultatet av dette var jo da at Telenor måtte da si at jo, de har faktisk vært sårbare for en kjent angrepsteknikk i minst 13 år når denne saken kom ut. Og sårbarheten da gjorde jo da at ved å bruke spoofcard, og der kunne jeg bytte, jeg tror minste beløpet var $10, 100 lapp, da kunne jeg taste inn igjen og så si at jeg skal ringe til Lars Erik sitt nummer fra Lars Erik sitt nummer. Og da hadde Telenor det sånn at ja, når Lars Erik ringer inn til sitt eget nummer, da kommer han på mobilsvaren uten å måtte taste inn PIN-kode. Da kunne jeg høre alle meldinger som Lars Erik hadde fått, og jeg kunne også endre velkomstmeldingen til Lars Erik for eksempel. Det hadde vært morsomt å gjøre med Lars Erik, men poenget er at dette kunne jeg gjøre mot flere ulike teleselskap i Norden, og det var snakk om 6-7 millioner mennesker, hvor jeg da kunne komme inn på mobilsvaren, høre alle meldinger, slette alle meldinger, og endre mobilsvarmeldingen som de hadde lagt inn. Da blir dette seriøst. Fordi det gjelder også advokater, for eksempel. Så resultatet av dette var jo da at Datatilsynet, de kom en irettesettelse. Det er egentlig bare sånn, dette er veldig dårlig gjort. Og de kom en irettesettelse fordi Nkom hadde allerede gitt dem et gebyr på 1,5 millioner kroner. Noe som ifølge Nkom i utgangspunktet er en veldig, veldig alvorlig bot. Om seg pengemessig er det ikke mye, men fordi er det en veldig alvorlig tiltak å gi en gebyr på dette. Og Datatilsynet sa da at vi kan ikke gi dobbelt straff, så vi bare sier at dette var fryktelig dårlig. Og Nkom skrev da også, gjennom relevante risikoanalyser ville Telenor bli kjent med sårbarheten. Og det er sånn relevante risikoanalyser. Hvis dere hadde lest nyheten i 2006, så hadde dere egentlig kunnet fått dette med dere. Så var knyttet til talepostkassetjenesten og kunne iverksette adekvate sikkerhetstiltak, bla bla bla. Så enkelt sagt, her hadde Telenor virkelig glemt seg ut. De har virkelig ikke fått med seg dette, eller har ikke testet det, og har ikke tenkt tanken engang på 13 år eller mer. Så det var 2019, litt det jeg pratet om og herjet med i media tilbake i 2019. Nå er det jo da spoofing som egentlig er litt mer tema her i dag. Nemlig det at jeg kan da bruke en tjeneste som spoofcard og ringe noen, hvem som helst, det er nødetat, politiet, banken din og andre. Og så kan jeg da legge inn ditt nummer. Eller jeg kan ringe deg og bruke kundeservice-nummeret til din bank og så si hei, det er fra banken her. Du, vi har hatt noe svindel på kortet ditt. Det skal vi selvfølgelig få rydde opp, men jeg må være sikker på at jeg snakker med riktig person. Så derfor trenger jeg bank-ID-kode fra deg og passordet ditt. Og i et sånt scenarie så vet vi at folk blir lurt. Fordi folk, nummer én, folk vet ikke at det er mulig å gjøre sånne spoofer samtaler. Og det andre er at når noen ringer deg og liksom sier at noen prøver å stjele penger fra deg, men vi kan fikse det, da trenger hjelp fra deg her og nå. Da blir man satt i en presssituasjon, men det er også noen som ønsker å hjelpe deg. Man tar imot den hjelpen her i Norge jevnt over. Så spoofing da har blitt, igjen søk Google og dette her, så finner dere massevis av nyhetssaker og så videre. Det har blitt stadig mer av dette i løpet av de siste årene. Jeg håper ikke det var på grunn av min prestasjon i 2019 at det har tatt seg opp. Men det er også litt sånn, kan vi si, litt vanskelig å si om, har vi mer spoofingangrep i dag, eller er det bare pressen som skriver mer om spoofingangrep i dag? Det er litt viktig å huske på her, før jeg liksom maler fanten på veggen. Men DNB har sagt at jo, da kunder blir oppringt, og de får også SMS fra svindlere, og de blir lurt til å gi fra seg kontoopplysninger og banker de bruker noen passord og engangskoder, sånn at skurkene kan stjele folks penger. Her er sak fra 20. november i helgen.
Her og den er veldig interessant, fordi her er det da en eldre dame som blir lurt. Og så har da barna kommet inn mens svindleren fortsatt er på telefonen. De skjønner at nå er det for sent, at denne damen har allerede gitt fra seg opplysninger. Men de starter da å gjøre opptak av samtalen. Her er det en norsk mann som snakker vanlig norsk og fortsetter svindelen. Og sier da, ja, nei, bla, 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 det er fra bank, eller her i dette tilfellet her, det er fra politiet, de ringer fra politiet sitt nummer, noen har prøvd oss å svindle på kortet, og så videre, vi trenger opplysninger fra deg. Som da resulterer i at denne damen blir lurt. Og her har det også Finans-Norge, Grynegård, uttalt seg og sagt at jo, det er spoofing. Nummeret som vises i display på telefon, det tilhører politiet i Oslo, men det er ikke politiet, naturlig nok, som ringer. Så kort versjon da, av hva jeg ønsker å få til. Alt som er dårlig og feilt i USA kommer før eller siden også til Norge. Svindel av alle mulige slag kommer også hit. USA har i mange, mange år hatt ekstremt store problemer med spoofa samtaler. De aller fleste folkene som jeg kjenner i USA, de sier at de tar aldri telefonen når det er ukjent nummer. Absolutt aldri. De lar det gå på mobilsvar. Hvis de har lagt igjen en melding og de sier at ja, hei, det er naboen din, eller det er legen din, eller noe, da ringer de tilbake igjen. For de stoler overhodet ikke på nummeret i displayet, og de stoler overhodet ikke på at dette ikke er bare enda en samtale hvor noen skal prøve å selge deg noe. Det har vært et massivt problem i mange år i USA. Det de har gjort i USA da, det er at de har innført noe som heter Stir Shaken, ikke James Bond, men tilsvarende. Og kort versjon, den ekstremt enkle versjonen av Stir Shaken, den gjør at i dag, når du bruker iPhone, så vil du se telefonnummer eller et navn, og du kan ta svar eller legge på når det ringer. Det er sånn som det foregår i dag. Dersom teleoperatørene innfører Stir-Shaken, da legges det på en digital signatur på alle telefonsamtaler hos teleoperatørene, som bekrefter hvor samtalen kommer fra. Og iOS og Android har støtte for det. Så når da den innkommende samtalen til deg kommer, telefonen din ringer, så vil telefonen sjekke den digitale signaturen og vise at, jep, den er verifisert. Det betyr at det nummeret der, det er det nummeret som ringer til deg. Og hvis det hadde da stått unverified, hvis det her ikke vises, da kan du ikke stole på telefonnummeret. Det betyr fortsatt at det trenger ikke nødvendigvis å være spoofa, men den digitale signaturen som bekrefter hvor telefonsamtalen kommer fra, den er ikke til stede. Jo, ikke det blir litt krise. Altså, hvis de noen svindlerne finner ut en måte å bypasse dette for å faktisk gjøre at du får opp verified, uansett, skal du da som bruker stole på at det er banken som ringer og ber om passordet ditt til BankID eller noe? Ja. Så har du den igjen. Ja, og jeg jobber jo i BankID BankAxept til vanlig, og det vi selvfølgelig sier ut er at nei, det er ingen noensinne politi eller bank eller vi i BankID BankAxept. Vi har aldri behov for at du skal oppgi ditt BankID kode og passord. Du har uansett ringer på politiet og ber om noen opplysninger og sånt, gjerne ikke passord eller sånt. Kan teleoperatøren da godkjenne at det faktisk, ja, står det verified, så vi kan jo ikke si at vi garanterer at det nummeret kommer fra rett sted uansett. Det er det som det fikser, det er at den digitale signaturen som legges på av teleoperatøren som en bruker ringer fra, sånn at skurken har ikke muligheten til å gjøre noe med sin telefon for at denne signaturen skal bli lagt på og spoofer når han kommer fram. Så det er en styrke i det, men selvfølgelig, som all annen teknologi, så skal vi ikke se bort fra at denne også blir hacket om 5 år, 10 år, 20 år, 30 år og så videre. Amerikanerne er jo så glad i å saksøke hverandre, så hvor mange søksmål går på teleoperatøren da når noen er blitt svindlet? Ja. Teleoperatøren sier vi garanterer at det er verified, så... Ja, og sånn sett så er det ikke en garanti som ligger i dette her heller, nei da. Brukerne vil jo ta det som en garanti, ja det står verified, selvfølgelig tar det det da. Det blir veldig mye sammen for dem som har HTTPS. Ja, og sette på en GIF som sier at vi er verifisert, og dermed er det helt trygt. Ja, du kan si at det er litt av det samme. Uansett, det å innføre Stir-Shaken er jo da en kostnad for teleoperatørene. Jeg har ingen idé
om hva dette vil koste for, om det OneCall eller Telenor eller ICE eller Telia. Jeg har ingen idé om hva det koster å innføre dette her. Om siden det ikke min jobb, det er eventuelt deres jobb å gjøre. Men det er en bitteliten ting her som jeg håper skal kunne være en sånn business case for teleoperatørene nå. Jeg vet ikke om den er stor eller liten, det er jo nesten fristende å spørre her. Men når du innfører størsjeiken, så kan du også innføre noe som heter rich call data. Og det gjør at når telefonen ringer, ikke bare har du da denne verifisert fra størsjeiken, men telefoni i dag er i stadig større grad egentlig TSP-IP, det er voice over IP. Da er det også muligheten for å inkludere et navn og en logo, og eventuelt en tekst. Sånn at når det ringer på displayet ditt, så kan du for eksempel få se logoen til DNB, og så står det kundeservice gjelder billån. Dette er jo bare en videreføring av mye av det samme som allerede eksisterer innenfor IT-verdenen, med ja. D-mark og med DMI-tagging og, ja. Og DNS og domener. Ja, så det er det. Tankegangen er jo egentlig identisk, bare med ja. Annen teknologi. Ja, ja. Det er BIMI også, D-mark og BIMI for telefoni. Det er det. Og det er jo her jeg tenker da at, jeg skal ikke nødvendigvis uttale meg på vegne av egne arbeidsgiver her, men jeg vil jo tro at det må være en del bedrifter og nødetater for eksempel, som vil være interessert i å kunne få inn navn og logo og eventuelt formål med samtalen. Fordi en utfordring, sånn som jeg ser det da, det er jo at hvis folk gjemt og bare slutter å ta telefonen og de ikke kjenner igjen nummeret, selv om det er politiet eller legen din som ringer, da er vi på ville veier. Den situasjonen vil jeg helst ikke ha. Men hvem er det som bestemmer hva som kan stå der oppe da? Fordi at hvis jeg hadde kjøpt et helt vanlig telefonnummer, og da hadde jeg bare skrevet DNB, og lagt på DNB sitt logo, så hadde den vært verified. Ja, og her er jo en ting da, det er at den infoen her, der er det da igjen, som de sier på fint engelsk, en vettingprosess. Igjen, hvis du vil ha denne tjenesten her, og du sier at jeg vil bruke DNB sin logo, da må teleoperatøren si at nei, du er ikke DNB, så det får du ikke lov til. Det kan sikkert være sånn som en bilskilt, da. Ja, igjen, jeg skal ikke peke oss og si hvem som skal gjøre dette her, men naturlig nok at hvem som helst skal kunne få putte inn navn og logo her, nei, det er det ikke. Da er vi tilbake til, Sofie Elise og et dårlig bilde for ID da. Hvis det er en prosessen der er ikke dårlig, så er det jo, ja, men er det DNB sitt fanakontor? Ja. Og skal komme tilbake igjen til den litt senere her da, fordi igjen som sagt, her mener jeg at det ligger en viss forretningsmulighet for teleoperatørene. Jeg må jo si at det er greit nok at jeg har lønn og pensjonsordning, men jeg er villig til å betale 10 kroner eller 50 kroner mer i måneden på abonnementet mitt for at vi skal få dette på plass. Jeg tror nok veldig mange vil si at nei. Dette burde jo selvfølgelig teleoperatørene ha på plass. Jeg skal ikke betale ekstra for det, det skulle bare mangle. Men den muligheten her, den ser jeg, mener jeg i hvert fall, at mange bedriftsorganisasjoner vil kunne være billige til å betale for. Men om det er 10 kroner i måneden, eller om det koster 100 000 for å etablere, nå er det igjen. Det må de finne ut av. Dette vil også da, det ene er liksom på ringedisplayet, men du vil også da få inn i loggen, så vil du da også kunne få opp ikoner som viser at ja, du har gått glipp av noen samtaler, og noen av de samtalene kom da fra verifisert nummer, mens andre ikke nødvendigvis var verifisert. Dette er jo da igjen eksempelbilder basert på iPhone fra USA, så skal du ikke nødvendigvis si at det ser nøyaktig sånn ut. Men Størshaken igjen er da supportert av både Apple iOS og Android fra med en eller annen veldig gammel versjon. Men selvfølgelig sitter du med en Doro-telefon eller Nokia 3310, så får du ikke nytten av dette her. Og der er jo igjen da en av de utfordringene våre igjen, som vi har. Det er jo da igjen som i hvert fall vi i finansbransjen da kaller digitalt utenforskap. De som ikke kan, de som ikke vil, de som ikke får til. Og bruker for eksempel PC, nettbrett, smarttelefoner og så videre. Og der er veldig mange av de i Norge. Og der er det en utfordring for oss, for samfunnet generelt, for myndighetene, å finne ut av hvordan skal vi også kunne tilby de akkurat de samme tjenestene som alle andre får i samfunnet. Fordelen med digitalt utenforskap er jo nettopp det.
det at du blir ikke hacka heller. det er kanskje et visst poeng der, men det ødelegger hele hele poenget her, hvis vi går videre på den. I hvert fall da, så vil jeg da si litt om hva gjør Nkom og teleoperatørene her i Norge på disse tingene her. Nkom har da noe som heter arbeidsgruppe nummer, som har eksistert siden 97. Den er den frivillige gruppe for teleoperatører og eventuelt andre interessenter også. Jeg har vært med i et møte der en gang, fordi jeg sa jeg har lyst til å være med og høre om eller snakke om Størsjeken. Og det fine er at bøtereferten deres ligger offentlig tilgjengelig på, som pdf-filer på Nkom. Så jeg søkte igjennom der bare med Google-søk, så det er ikke nødvendigvis fullstendig. Men 7. november så nevner de faktisk at de vil se nærmere på planlagt Størsjeken i USA. 7. november 2017. 12. juni 2018. Løsninger som innebærer at innringers rett til å bruke et nummer autentiseres, slik som ved Størsjeken, vil være et godt virkemiddel, sa de i møtereferat i 2018. 13. mai 2020, det er diskusjoner internasjonalt som inkluderer EU-kommisjonen og ATIS, angående Shaken Stør for attestering av samtaler. Og i Ekom-ROS-rapporten fra Nkom i 2020, så skrev de også at de har vært i kontakt med amerikanske myndigheter om Stør-Shaken. Og dette er det som jeg finner i første omgang hos Nkom fra denne arbeidsgruppen. Men Stør-Shaken består da av en del RFC-er som da dreier seg om attestering i SIP-headere for de som er litt hyppige igjen på å kjøre Wireshark eller TCP-dump. Og Shaken er da utviklet av SIP-forum og ATIS for å implementere Stør-protokollene i praksis for å kunne verifisere telefonnummeret og sende info om dette gjennom telefoninett. Det er standardene, så hvis noen vil sove godt i kveld, så er det bare å begynne å lese de RFC-ene der. Jeg holder med en. Men litt tidslinje her da på ting. I januar 2018 så sa da kanadiske telemyndigheter at de forventer at kanadiske teleoperatører vil implementere Stør-Shaken innen 31. mars 2019. Det ble forsinket til 30. september 2020, ble forsinket til 30. juni 2021, og så hadde de siste forsinkelsen, det var til 30. november 2021, men da sa også kanadiske telemyndigheter at nå er det ikke bare at vi forventer det, nå krever vi at alle teleoperatører i Kanada implementerer Stør-Shaken. Så har du i desember 2019, da kom Trace Act, ny lov i USA, de har jo mange av de, her var NN. Den ble godkjent av FCC, som da er på en måte telekommunikasjonsmyndighet i USA, 31. mars 2020. Og de sa at store leverandører i USA de måtte implementere det innen 30. juni 2021, og mindre leverandører, uten at det var definert, var en liten teleoperatør i USA. Det er blant annet litt større enn de fleste i Norge, for å si det sånn. De måtte ha det plass innen 30. juni 2022. Og 30. juni 2021, da kom da T-Mobile ut og sa at de var den første til å si at alle samtaler i T-Mobile blir nå verifisert ved hjelp av Stør-Shaken. Og de har mye telefoni i USA. Tidslinje for Norge. Ja. Der så dere da egentlig på forrige to slides tilbake at det har blitt diskutert flere ganger i denne arbeidsgruppen. Jeg har spurt Nkom, jeg er muligens litt slem med Nkom her på denne sliden her, fordi igjen, ja, dette blir diskutert seriøst, men vi kan ha mange seriøse diskusjoner, men det må skje noe. Og jeg sier igjen at det er ikke det at jeg skal påtvinge noen som helst å implementere Stør-Shaken, men Stør-Shaken er støttet i iOS og Android, og det er ingen andre standard som gjør det samme som er støttet og implementert. Så enten så gjør vi på en måte ingenting, eller så tar vi og implementerer dette. EU, jep. Fordi Nkom, for all del, gjør mye bra, samme operatørene. Her er også en sak som de la ut nå i helgen, samtidig egentlig med Finans Norge som prater om spoofing på Dagsrevyen. Og de sier at nå stopper norske teleaktører, de stopper over 1 billion svindelsamtaler i måneden, altså de stopper de ved at den kommer ikke fram til deg, din telefon ringer ikke. Og det er jo svindel av mange ulike varianter, men 1 million telefonsamtaler i
i måneden, det er mange samtaler til Norge. Og de har da gjort en del tiltak, blant annet når det gjelder fast nummer, hvis det noen som husker hva det fortsatt. Så har de nå blant annet gjort det sånn at fast nummer, det må du i utgangspunktet, hvis du skal ha et fast nummer og bruke det, så må du på en måte være i Norge. Du får ikke lov til å ringe fra et fast nummer fra et sted i utlandet til norske mottagere, for eksempel. Så der er det en... Det er et tiltak, det også. Og det også bidrar til å redusere svindel, selvfølgelig. Men tilbake da, i 7. november 2017, og det er jo tross alt nå, over 5 år siden, så snakker de om da at spoofing-angrep har vært en utfordring over flere år. Og de snakker da om ulike tiltak som kan gjøres for å redusere eller bli kvitt dette problemet. Men litt av det som de også nevner i det møtereferatet, da, det er at vi har en situasjon hvor det er mange problemer, mange utfordringer. Men hvis vi implementerer tiltak, så er det en viss risiko i at vi vet ikke om de tiltakene vi ønsker å innføre medfører nye uheldige omstendigheter. For eksempel at plutselig får ikke folk telefon fra legen sin lenger, fordi vi har gjort en sperre. Og så er det et legekontor som har funnet ut at de ringer fra fast nummer via en operatør i utlandet, for eksempel. Eller kundeservice, eller et telefonsalgsselskap som ringer via en ekstern leverandør tilbake igjen til Norge fordi det billigere. Og plutselig slutter det å fungere. Så Stør-sjeiken da er som sagt da en digital signatur som kan legges på telefonsamtaler. Der er det 3 nivåer attestering, altså bekrefter hvor samtalen kommer fra. Full attestering, det blir som å si at da vet teleoperatøren hvem du er. De har solgt deg et privat abonnement, du har legitimert deg overfor teleselskapet med pass eller førerkort eller bank-ID på nett. Og da har du full attestering. Da sier de at når du ringer, da vet de hvem det er som ringer. Du ringer fra ditt nummer, og de kan på en måte garantere at vi vet hvem vi har solgt abonnementet til. Attestering, ikke autentisering? Attestering er igjen som bekreftelse av hvor det kommer fra. Ja, så det er ikke det samme som autentisering her. Delvis attestering, det er et hakk ned på skalaen i den attesteringen. Det kan du da igjen, den beste måten å forklare det på, det er at Telenor har Stør-sjeiken som et eksempel. Og de leverer telefoni til DNB. Da kan de bekrefte at de som ringer til deg, de ringer fra DNB, som er kunde hos Telenor. Men de vet ikke hvem i DNB det som ringer til deg. For eksempel kundeservice. Og da har du en delvis attestering. Mens nederste nivå, det er gateway-attestering, da vil Telenor igjen si at noen som har kjøpt tilgang til telefoninettet hos oss, de ringer nå gjennom oss. Men hvem som sitter der ute i andre enden, no idea. Har de lov til å bruke det nummeret de ringer med? Litt usikker egentlig. Denne informasjonen her da er på laveste nivå, ikke som du kan, skal vi si, kan stole for mye på, men igjen, hvis man skulle ha gjort en forensiksjobb, skal man i hvert fall spore det tilbake til Telenor, og hvilken operatør utenfor der igjen som da samtalen har kommet inn fra. Det er de 3 nivåene. Det er nesten som å si at det skulle ha vært et anonymt SIM-kort, eller anonymt mobilabonnement. Det er jo ikke noe du får kjøpt i Norge lenger, av gode grunner, men det kunne da ha vært et anonymt kort. Det er solgt av Telenor, men that's it. Vi vet ingenting om hvem som bruker det. Og i EU, der begynte jeg å google, og da fant jeg ut at det var bedre. Her er det mange pdf-er å lese, så bare litt skumlesing da, men noe som heter CEPT-ECC, rapport nummer 338, som kom i juni 2022, der sier de da at det er usannsynlig at alle teleoperatører i Europa vil introdusere systemer for å motvirke spoofing på eget initiativ, uten at regulatorisk myndighet griper inn og sier «du skal». I den forståelsen så sier de at det ligger mye på USA, hvor de da interesserte Stør-sjeiken på stor skala, men først etter at myndighetene sa «du skal gjøre det». Om det har med kostnad, eller det har antagelig med kostnad å gjøre, men det får de svare på, for å si det sånn. De sier også da at
Størsjeiken, der har den first mover advantage, altså dette er det støtte for i USA, i Kanada, dette er det støtte for i både Apple iOS og Android. Så hvis du vil innføre mye bedre sikkerhet for dine kunder, altså beskytte dem mot spoofing, så det lurt å gå for størsjeiken, og dette er EU som sier. Rapporten er tilgjengelig. Jeg kan også si at i Frankrike så fant de noe nettopp da, der det kom et ny lov, eller lovpålegg i Frankrike, som da sier at innen 1. juli 2023 så skal man da ha på plass tiltak for å motvirke telefonspoofing. Jeg tror ikke de sier spesifikt størsjeiken, men da er det en fransk teleoperatør. De har da sagt at de har inngått avtale med et amerikansk selskap om å levere størsjeiken-teknologi i Frankrike til den teleoperatøren. Og i England så sier da også Ofcom, som regulerer telemarkedet der, at innen utgangen av 2025 så regner det egentlig med at all telefonitrafikk er TSP-IP-basert. Og da kan vi plutselig prate om ruterer og switcher og firewaller og så videre, sånn som vi gjør i dag. Da er det voice over IP, SIP-trafikk, som går i nettene. Nkom sier også da i Ekom-forskriften, tilbyder offentlig telefontjeneste skal, så langt det er teknisk mulig, og økonomisk forsvarlig. Da-da-da! Sperre for anrop hvor den som ringer ikke har bruksrett til A-nummeret, eller hvor A-nummeret ikke lar seg dirigere. Og A-nummeret er jo da igjen, kan si, DNB sitt telefonnummer for eksempel. Du har ikke rett til å bruke det, da skal ikke du ha lov til, det skal ikke være teknisk mulig å ringe noen fra DNB sitt nummer. Det er jo akkurat det som skjer i dag. Skal ikke jeg stå her og så si at og på grunn av dette kan vi konkludere med at teleoperatørene gjør det ene eller andre, men det er i hvert fall den teksten som står der. Og da er det litt morsomt at du har sånne apper som 1881 og se hvem appen fra Telenor, dette er bare to eksempler, det er mange andre, hvor de sier at du kan få appen gratis, eller du kan også betale, og da vil appen fortelle deg hvem som ringer, og markedsføringen inkluderer også at da vil de advare deg mot telefonsalg og svindel. Men alle disse appene her er da 100% avhengige av at ingen gjør telefonspoofing. For hvis noen da gjør telefonspoofing og ringer fra DNB sitt nummer, da vil Telenor sin app eller også 1881-appen eller andre tilsvarende apper si at det er DNB som ringer, så gode greier. Der har du problemet. Og jeg var på en konferanse i London i vår, hvor da British Telecom skrøyte av at de hadde lagt en sånn fantastisk løsning nå, hvor bedrifter kunne kjøpe en API-aksess til BT, og få opplysninger om dette nummeret her, når blir abonnementet opprettet, hvem eier det, og så videre. Og det hørtes helt supert ut, inntil jeg spurte, har dere innført størsjeiken eller andre tiltak for at det ikke skulle være mulig å spoofe telefonsamtaler? Nei. Ok, så du selger en tjeneste for å avsløre svindel, som er 100% avhengig av at ingen begår svindel i telenettet ditt. Og da visste jeg litt mer, ok, da har jeg ikke noe mer å si, egentlig. Så skal jeg ta en liten avstikker innom SMS-spoofing, for dere har jo fått tekstmeldinger også om at det er noe galt med Netflix-abonnementet ditt, så du må legge inn personnummeret ditt og bank-ID-en din for å få fikse abonnementet. Her er en SMS-operatør, lett maskert i Norge, og helt legitimt firma, og ingenting galt om disse i det hele tatt. Og de skryter da, du kan velge selvfølgelig akkurat det avsendernavnet du vil. For litt av det som jeg er overrasket over, det er at veldig mange folk tror at SMS-spoofing, ja, det er jo sikkert en sånn dark web-tjeneste som kun hardcore kriminelle bruker, og det koster sikkert utrolig mye penger. Men nesten hver eneste leverandør av SMS-tjenester i Norge og i Norden lar deg velge akkurat det telefonnummeret eller navnet du vil ha som avsender på SMS-en. Så de selger spoofing som en tjeneste. Og så sier de at men du må jo ikke bruke DNB sitt navn eller BankID eller noen andre, for det er ikke lov. Men spørsmålet er jo da igjen i hvilken grad de har en kontroll på det. Her er en annen norsk leverandør, hvor jeg registrerte meg som kunde bare for å teste. Det var gratis konto, fikk
Jeg oppgav telefonnummer, og så fikk jeg passord som var 4 siffer, og så kunne jeg begynne å bruke tjenesten. Det var alt som var nødvendig. Da stod de på at telefonnummer også er riktig. Men her sier det at alle avsendere godkjennes manuelt før de blir lagt til. Skriv derfor en forklaring på hvorfor dere ønsker denne avsenderen, altså telefonnummer eller navn, og hvordan den er relevant for deres bedrift og organisasjon. Ja, nei, jeg driver med pentesting og social engineering, så jeg trenger å bruke DNB som avsendernavn for å prøve å lure kunder. Da er jeg jo litt nysgjerrig på, hadde den gått igjennom her? Eller jeg skulle gjøre testing for AMK eller politiet eller så videre. Og det, SMS-tjenesten vår er akkurat nede, og derfor trenger vi å sende ut fra DNB akkurat nå. Ja. Ja. Ja, det er akkurat det. Og da er vi tilbake igjen til litt av de menneskelige utfordringene. Telia Norge har da lansert Sender ID Protection Service, som er litt interessant, for her tar de da kontakt med nettopp deg, og så sier de at du vil sende ut fra DNB. Og da sier de at da må du gå til din SMS-leverandør, som må være i Norge i utgangspunktet, og så må du få de til å si at ingen andre kunder får lov til å bruke navnet DNB på utsendelse av SMS. Og hvis du klarer å overtale dem til det, da kan Telia sette opp en mekanisme hos seg som du må betale abonnement på per måned, for at de skal stanse alle SMS'er som ikke kommer fra den ene SMS-leverandøren du bruker. Og jeg ble litt fascinert, altså, det er jo et bra tiltak, men det er litt fascinerende igjen, var jo liksom da denne teksten fra Nkom da, om at teleoperatøren skal sørge for at det ikke skjer. Mens Telia sier at vi har en tjeneste som kan forhindre det, men da må du betale. Så jeg ble litt overrasket over den der. Fordi SMS og telefon er utrolig viktig, fordi vi gjør 2-faktor i bøtter og spann via dette her. Nå også med Fido, WebAuthn, Passkeys for eksempel. Og muligheten til å kapre andres telefoner og mobilabonnement blir en stadig større risiko, i hvert fall mine øyne. Så helt tilbake i 2013 så sa Frank Robert Bergda i Finanstilsynet at de ventet en hackerbølge på mobilen. Frank Robert var definitivt før sin tid, vil jeg si, for dette var i 2013 og de ventet at dette kommer veldig, veldig snart. Nå har det gått mange år siden den gang, men nå ser vi at dette begynner å bli et stadig økende problem. Så lørdag 10. august, før jeg skulle til Lillehammer og holde foredrag på Sikkerhetsfestivalen der, så inviterte jeg kjæresten på Netflix og chill. Jeg har flere år etterpå lært at det betyr noe annet enn det jeg trodde. Ikke det at det var sånn sett, det gikk jo greit da, men da hadde jeg levende lys og dempet belysning og litt god mat, og vi satt i sofaen og vi så noe på Netflix. Og så sa det da pling i telefon, og jeg var høflig, og hun begynte å se på telefon. Jeg var høflig og satt på pause, fordi ingenting irriterer meg mer enn folk som ikke følger med hele tiden på film og serie. Så begynte hun å trykke og trykke og trykke og trykke, trykke på mobilen, og så plutselig så spør hun meg, er det vanlig at Netflix ber om personnummeret ditt? Så da tok hun på lyset og av Netflix og sa at kjærlighet må vente litt, her har vi et sikkerhetsproblem for telefonen din. Da var det den meldingen der, og da var hun veldig godt på gang med å gi fra seg alt. Så da tok hun selvfølgelig da å endre passord på Netflix, og så hadde vi en runde angående passord og ulike kontoer og gjenbruk av passord. Og fikk rydde opp i det. Så det er jo... Hæ? Du har et svagt punkt her. Ja, jeg har lov til å si dette fra kjæresten her. Hun finnes ikke interessert i sikkerhet og data i det hele tatt. Og jeg sier til hun, fortsett sånn. Det er veldig greit å ha et sted hvor jeg kan komme og ikke få gehør for noe som helst av mine ideer og så videre. Men dette er jo da et fantastisk enkelt eksempel på hva kan skje, hvor enkelt lar folk seg lure, for hun er enig i etterkant at hun burde jo selvfølgelig ha skjønt at 4pc.xyz/siste, det er antagelig ikke en URL som faktisk har med Netflix å gjøre. Men hun sa da den gang, så var det problemer, trykk, begynner å fikse. Så det er egentlig kort versjon. Jeg kunne ha sagt veldig mye mer om hvor mye galt du kan gjøre med telefonspoofing, men det vil jeg ikke gjøre her i dag.
Så da sier jeg takk for meg. Og hvis dere vil ringe meg, bruk signal, for da har vi ende-til-ende kryptering. Ferdig. Takk for meg.